Alt har sin tid. En tid for alt, som sker under himmelen. En tid til å fødes. En tid for å dø. En tid for å plante. En tid for å rykke opp. En tid for å gråte. En tid for å le. En tid for å sørge. En tid for å danse. En tid for å lete. En tid for å miste.